Hallo alle sammen. Jeg tenkte at jeg skulle endelig komme med min vitnesbyrd-video på norsk. For dem som ikke vet hvem jeg er, så er mitt navn Signe Marie Fiddistore. Min bakgrunn som person er at jeg har holdt på med bryting i mange år. Vært i OL og gjort litt forskjellig der. Det har vært mitt liv lenge. Ble skadet i fjor dessverre i ryggen, så jeg har lagt opp per nå. Men da kan du i hvert fall google det hvis du er interessert i å finne ut mer hvem jeg er. Og denne videoen her, vitnesbyrd, jeg skal fortelle dere om den skumleste dagen i mitt liv. Men da også den beste dagen i mitt liv, uten tvil. Så ja, dere, jeg håper dere blir å like denne videoen. Så skal jeg prøve å fortelle så godt som jeg overhodet klarer. Ok, og innledningsvis, grunnen til at jeg egentlig lager denne videoen og føler at Gud har puttet på hjertet at jeg skal lage denne, er at det står i Bibelen at til den som mye er gitt, mye også kreves. Så jeg føler liksom at Gud har puttet på hjertet mitt at ok, nå har jeg gitt deg en god del informasjon, så hvorfor skal du sitte på det selv? Så han har snakket litt til hjertet mitt, kan du si. Og så klart det er jo utrolig ubehagelig egentlig å måtte lage en sånn her video, fordi at jeg vet jo at folk kommer til å tenke alt mulig om det. Men igjen så står det også i Bibelen at større enn alle åndens gaver er kjærlighet. Dette er 1. Korinter 13:1-3. Så ja, du kan ha alle mulige slags gaver, profetisk visdom, alt mulig. Men har du ikke kjærlighet, så har du faktisk ingenting. Og da reflekterte jeg på det at, ok, men hvis jeg sitter på noe sånn her, men ikke da prøver å dele det med flest mulig, hvordan type kjærlighet er det fra meg? Så ja, det er fra en sånn plass jeg kommer fra, så da vet du det. Ok. Min bakgrunn når det kommer til åndelighet er at jeg kommer fra en familie som ikke har tilhørt noe som helst religiøst ståsted. Men foreldrene mine har alltid vært veldig åndelige, kan man si, åpen. Altså, de har skjønt at det har vært mer mellom himmel og jord enn det vi ser rundt oss. Uten at de har på en måte hatt noe spesifikt syn til det. Og jeg som ung har alltid hadde en sånn veldig sånn åndelig nysgjerrighet. Altså vært veldig sånn her spøkelseshistorier og åndenes makt og sånne ting har alltid fascinert meg så mye liksom. Fordi at jeg tenkte alltid sånn, ja, men det har eksistert i så mange år og det er så mange utrolige historier om det, så klart må det jo være ekte. Altså, hvorfor skulle folk lyge om noe sånt i så forferdelig mange år liksom? De hadde jo ikke gitt mening. Så jeg har liksom alltid vært veldig nysgjerrig da, kan du si. Og da i mine eldre år, så kom jeg jo inn i noe som kalles for New Age. Ikke bevisst, men New Age er veldig sånn her, at det er veldig sånn populært i dag, og det er liksom pick and choose religion. Altså, alt er riktig, du er din egen gud, du bestemmer hva på en måte du vil ha med og hva du ikke vil ta med. Så da tar man litt fra hinduisme, buddhisme, islam, Jesus, altså du tar det som på en måte du liker å høre på, og så bare holder du deg unna det som du føler i hjertet ditt ikke passer deg. Så det var jo ikke sånn at jeg bevisst bare, å, nå er jeg New Ager, men det er på en måte der du havner inn da. Og i New Age så holdt jeg jo på med, jeg holdt på med englekort, jeg holdt på med kristaller, jeg holdt på med astrologi, jeg var veldig dypt inn i astrologi. Kunne finne alt mulig slags informasjon om hvem som helst. Creepy, ja. Og så holdt jeg på med yoga, meditasjon, sjamanisme. Altså, sjamanisme var jo det som fascinerte meg da mest da. Så ja, hoppet fullt og helhjertet inn i søken da, etter svar, kan du si. Og jeg har ikke hatt noen sånne veldig
kristne, eller liksom ikke hadde noen kristne venner eller noen sånne religiøse venner og sånn egentlig heller. Som egentlig også har bare vært veldig sånn open-minded, kan du si. Jeg hadde en del muslimske venner faktisk, som har liksom hatt syn på Gud. Altså, dem har jo vært veldig fint. Altså, dem pratet jeg veldig mye med om Gud og sånn. Så det satt i gang en veldig sånn stor refleksjonsgreie i meg da, som jeg er veldig takknemlig for i dag. Ja, så var det jo sånn her at jeg flyttet jo da i 2016 til Kanada for å satse videre på bryting der. Og i Norge så følte jeg meg alltid egentlig veldig sånn ensom, eller kanskje ikke i Norge, du kan si, men i hvert fall i Tana så følte jeg meg veldig sånn, ok, jeg er inntil alle de her greiene her, og i hvert fall med de folkene som jeg var rundt da, så følte jeg liksom ikke det var så mange som egentlig forstod den greia. Det var i hvert fall mitt inntrykk. Så jeg følte meg til tider så veldig alene, kan du si, om alle de tankene jeg hadde. Men når jeg kom til Kanada, så møtte jeg en jente som jeg ble utrolig, utrolig god venn med. Og hun var jo da into alle de her greiene som jeg var interessert i, altså sjamanisme og alt mulig. Så jeg og hun hadde jo de samtalene sammen. Og så kom jeg liksom, og liksom vi spurte og pratet veldig mye. Og så fortalte hun meg at hennes bakgrunn var, hun hadde jo vært veldig sånn destruktiv egentlig mot seg selv, holdt på med drugs og alt mulig, som nesten egentlig kunne tatt liv av henne, fordi at hun hadde så mye depresjon, og festa, og drakk, og drugs, og dårlig forhold, you name it. Men hun fortalte at når hun var 4 år, så hadde hun blitt misbrukt av barnevakten hennes, en mann, som var da satanist, det visste ikke da foreldrene. Så hun hadde jo da blitt voldtatt og misbrukt av han når hun var sånn rundt 4 år. Så hun liksom, det var jo derfor det hadde påvirket oppførselen hennes, at hun gjorde det hun gjorde da, fordi at det var liksom det traume som hadde på en måte laget et sår da i hjertet hennes fra hun var liten. Så hun hadde da kommet over en annen venn som hadde liksom tipset hun om en sånn her amazing greie da, som hadde fått folk til å, ja, heale sånne her utrolige traume fra barndommen, og fått folk fra liksom rusmisbrukere på gata, og hadde blitt helt kvitt det. Hadde hjulpet så mange mennesker, og det var liksom ikke sånn, det tok mange år at du måtte gå til psykolog og sånn her. Nei, vet du hva, de for på det her, og etter det de var nye mennesker, og du var verste person, kunne plutselig bli så flott og fin. Så hun hadde jo da prøvd det her, og det er noe som kalles for ayahuasca. Det er da en plantemedisin, som de kaller det, fra Amazonas. Det kan du google selv hvis du lurer på hva det er. Så det her hadde hun da prøvd og fått utrolig effekt ut av. Som hadde gjort at hun plutselig hadde liksom begynt å ta vare på seg selv. Og, ja, basically hadde healt ting i seg selv da. Og når hun fortalte om denne opplevelsen hun hadde hatt, så var det liksom sånn at ja, hun måtte face liksom en sånn demon hun hadde inni seg da, og på en måte, ja, sitte med den demonen og liksom kjenne den, og så stakk den, og da var hun healet liksom. Så det var jo en utrolig intens opplevelse det hun fortalte om, men hun hadde liksom kommet bra ut av det da. Så når jeg fikk tips om det her, så tenkte jeg, jøss, altså det her er jo kanskje mitt svar, liksom. Jeg har jo alltid, fra jeg var liten av, så har jeg liksom alltid liksom bedt veldig mye. Og liksom alltid vært på søken. Liksom. Jeg har liksom alltid skjønt at, vet du hva, 1 + 1, det blir bare 2. Hvorfor er jeg her? Hvorfor lever vi? Alle sammen skal dø en dag. Det er forferdelig trist at folk dør. Hvorfor dør vi? Altså, jeg har alltid vært sånn som har filosofert på alt mulig. Så da tenkte jeg, ja, kanskje ayahuasca, der finner jeg mine 1 + 1, eller 2. Og jeg så jo på testimonies fra folk som hadde vært der, og folk hadde jo ja, sagt at jeg møtte Gud og engler og fått healing og alt det her utrolige greiene. Og jeg tenkte jo bare, så klart må jeg, hvis det her er svaret, hvorfor, da må jo jeg finne ut av det. Så da, når jeg fikk tid til å prøve det, som da var i fjor sommer, så for jeg da og prøvde det her. Og intensjonen min var jo sånn at, det var ikke sånn inni meg at jeg tenkte at, åh, jeg har masse ting jeg trenger å heale. Men jeg tenkte jo, det kan jo hende at det er ting i underbevisstheten min som ikke er klar over jeg trenger å heale, men som jeg trenger. Så jeg får liksom bare inn
into it med et veldig åpent sinn og bare, ok, jeg er her for å finne svar. Vi får se hva det bringer, liksom. I'm open-minded, skal ikke dømme noe. Veldig sånn new age-tankesett. Men, så var, det her ble i 2 dager. Og de tingene som jeg opplevde under det her ayahuasca-ritualet, altså, jeg kunne jo prate om det her forever, men jeg vil ikke at den videoen her skal bli for lang, så du kan heller sende meg melding hvis det er noe mer detaljer du lurer på. Så, den første dagen så blir jeg possessed av en hindu-gud, demon, som heter Kali. Jeg visste jo, hadde jo ikke holdt, altså, det eneste jeg holdt på med, det var yoga. Aldri holdt på å sotte meg inn i noe sånn her med hindu-guder og alt sånt der, altså bevisst, liksom. Og visste ikke noe om Kali en gang. Jeg bare googlet etterpå, fordi at jeg så liksom at hun hadde liksom den lange tunga, de her armene, og jeg hadde tydeligvis, altså jeg husker jo ikke det her selv en gang, men jeg hadde jo lagd lyder i sånn 5 timer, fordi når du tar ayahuasca, det er som en te, du drikker det, og så havner du i sånn her søvnstadie, hvor du bare ser masse greier, som liksom skal heale deg da. Mother ayahuasca, som de kaller det. Det er hun som skal heale deg og vise de tingene du trenger å se og sånn. Så ble jeg da possessed av denne hinduguden, og det, jeg husker jo ikke denne, altså possessed, det er jo ånd, altså den dæmonen tar jo over kroppen din. Så jeg husker jo ikke alt det her, jeg husker bare pittelitt fra det. Så utrolig intenst. Dag 2, så jeg masse dæmoner, og det høres jo helt, ja, psyko ut når jeg sier det her til dere. Men ja, jeg så dæmoner. Og det var liksom sånn her, jeg ligger, og du sover jo på en måte, du er jo sånn søvnstadie, og det liksom, det kommer sånn en dæmon rett foran ansiktet mitt, og så kommer den til, og en til, og en til, og mange av dem, de ser liksom ut som sånn her blanding mellom svart Spider-Man og de der fangevokterne Azkaban fra Harry Potter, sånne skikkelig sånn her lange, tynne, ekle fingre, og sånn her skelettaktig, sånn tynn, og liksom tenner, sånn her, altså, de så jo helt forferdelig ut. Men, altså, jeg følte meg ikke redd, fordi jeg skjønte jo ikke hvorfor jeg så dem. Det var jo det som var hele greia. Men, når jeg da hadde vært på det her ritualet, og tenkte, altså, det her var jo der jeg skulle finne mitt svar, til hvorfor vi eksisterer. Men så ga det jo meg bare 1000 flere spørsmål, enn svar. Fordi jeg bare, ok, jeg så dæmoner, jeg visste ikke at dæmoner fantes, jeg ble possessed, og det var andre folk der på den retreaten som opplevde så veldig heftige greier selv, så jeg skjønte liksom at ok, det her er mørke greier, liksom. Så da måtte jeg jo begynne å liksom tenke litt annerledes da, kontra det jeg hadde gjort, at ok, det her kan jo ikke være der jeg skal finne mitt svar. Mitt svar, men jeg kan ikke finne svaret jeg leter etter her. Så da begynner jeg liksom å se litt mer, ikke sant, og lete rundt. Og så kommer jeg over noen sånne testimonies på YouTube, altså vitnesbyrd, hvor folk prater om at de kommer fra New Age til Jesus. Og da var det sånn her, altså jeg hadde jo aldri hørt noe som helst om Jesus, altså annet enn det jeg hørte på barneskolen da jeg var pitteliten. Men da var det liksom sånn her, ok, det var en sånn fjern greie som folk som var helt rar trodde på, og det var liksom ikke noe ekte med det, og folk bare var sånn her tullet liksom. Jeg skjønte jo ikke at det var noe ekte med det, liksom. Fordi for meg så var det bare sånn fjern greie, men her var det liksom folk som fortalte om at ja, det hadde endret livet deres, og alt det her utrolige greiene, og de holdt jo på med de tingene som jeg da holdt på med for øyeblikket, altså tarot cards, og de liksom pratet om det som om det var dårlig. Så jeg ble litt sånn her, ok, yes, kanskje det er noe med Jesus, liksom. Altså, fordi det ga liksom ikke mening at så mange mennesker skulle løgget om noe sånt. Altså, hvorfor skulle de gjort det? Så det plantet liksom et veldig dypt frø i meg, da. Så da når jeg kom tilbake igjen til Kanada, til venninna mi som hadde tipset meg om ayahuascaen, så måtte jeg jo liksom spørre henne, jeg bare, ok, jeg trodde jeg skulle få svar nå, har enda flere spørsmål enn svar, hva skjer nå, altså det var ikke det jeg forventet i det hele tatt. Så hun var sånn her, ja, ok, men det er ikke alltid du får liksom svaret under første, så kanskje du må prøve igjen, og da får du liksom de svarene du leter etter. Og jeg var jo liksom open-minded veldig, og bare tenkte sånn, ja, ok, hva vet vel jeg, kanskje det er det jeg trenger for å få de svarene jeg er ute etter.
Så da tenkte jeg jo bare, ja, kanskje det er det jeg trenger. Men siden jeg hadde jo ikke lest i Bibelen noe sånt på det her tidspunktet, men jeg har alltid vært sånn som på en måte har bedt da, hele tiden, bønner, uten at jeg egentlig har skjønt hva jeg egentlig har bedt til. Men da husker jeg at jeg ba en uke før det her ritualet, så ber jeg liksom sånn her at Jesus, hvis du er ekte, hvis du er den som folk sier at du er, jeg skal tro på deg, jeg skal følge deg, men jeg må vite. Jeg må vite 100% at du er den som de sier at du er, for at jeg skal kunne tro på det. Så jeg skrek virkelig fra hjertet mitt og bare, jeg trenger svar, jeg vil finne ut svar, jeg søker bare etter å vite. Jeg vil bare ha svar. Altså, det var min eneste intensjon, var liksom å bare, jeg vil vite, hvorfor er jeg her? Hvorfor lever vi? Hvorfor er jeg her? Rett og slett. Og da, siden jeg hadde kommet over de her videoene, liksom om at, ja, tarot cards og alle de tingene som jeg holdt på med liksom var dårlige, og folk hadde liksom blitt frelst og sånn, så satt det liksom i meg at, ok, kanskje de tingene her er dårlige. Så før vi begynte det her sjamanistiske ritualet med venninna mi, så husker jeg at jeg begynner å be en bønn, så sier jeg liksom bare sånn, å Jesus, hvis det her er feil, det jeg holder på med nå, vis meg. Vis meg hvis det her er galt. Jeg er ikke ute til å gjøre noe galt. Jeg vil bare ha svar. Det er det eneste jeg vil ha, liksom. Så hvis jeg gjør noe galt nå, vis meg. Og det ritualet her var også sånn her at du havner på en måte i et søvnstadie, og jeg var ute i sånn 6 timer. Og da når jeg våkner opp fra det her ritualet, så det første som treffer meg er bare en sånn her følelse av at jeg har gjort noe utrolig galt, og jeg kommer til å bli straffet for det, og det er for sent å snu. Jeg kan ikke snu på det. Og jeg begynte å angre så sykt. Det var bare sånn, det var første følelsen som traff meg. Og jeg bare tenkte, å, vet du hva, det her er så dårlig. Og jeg bare ikke visste at det jeg holdt på med var så utrolig galt, liksom. Og det var en helt sånn merkelig følelse, liksom. Og så begynner jeg å se rundt omkring i leiligheten til venninna mi. Det var hos hun vi holdt på. Og hun hadde masse sånne sjamanistiske bilder og sånn på veggene hos hun. Og alt sånt der. Og jeg kunne liksom begynne å se, jeg så energien ut av de tingene hun hadde på veggene. Jeg kunne se hvor dårlig det var. Jeg bare, liksom. Jeg kunne se at det var demonisk, liksom. Altså, det var helt grusomt. Jeg kunne se energien av noe. Altså, jeg kunne bare se at det var ondskap og mørke, og det var så dårlig. Og jeg sier til henne, vet du hva, du må rydde her inne. Det her er så dårlig. Du aner ikke hvor dårlig det her er. Og hun skjønner jo ingenting. Og så kommer jeg fra det her, da. Og så plutselig så treffer det meg en sånn følelse inni meg at jeg bare, det er noen som skal komme og drepe meg. Og jeg blir jo livredd. Altså, fordi jeg bare vet liksom inni ånden min at det er noe som kommer etter meg nå. De skal ta meg. Jeg kommer til å dø. Det her er mitt siste øyeblikk, liksom. Jeg kommer til å dø nå. Jeg må bare akseptere at nå skal jeg dø. Så da tar jeg venninna mi inn på badet i leiligheten hennes. Hun skjønner fortsatt ingenting. Og vi går dit, og så setter vi oss ned på badegulvet, for vi venter på at vi skal dø. Everyday life, liksom. Og så sitter jeg liksom der og er livredd. Og jeg går liksom fra å vente bare på at, ok, nå dør jeg, til at plutselig så kommer, altså jeg har ikke åpnet en bibel på det her tidspunktet, og så kommer bare Guds nærvær inn i rommet. Og når jeg prater om Guds nærvær, altså det er liksom, og når Gud kommer inn i rommet, det er liksom ikke sånn at du ser han, men du kjenner han i ånden. Du kjenner at han er der, og det er helt sånn, det første som treffer meg er bare en sånn utrolig, utrolig intens kjærlighetsfølelse. Altså, det er en kjærlighet som er sterkere enn noe du kan oppleve. Altså, du bare vet inn i ånden din at det her er Gud. Altså, det er helt sånn utrolig merkelig, da. Og jeg er ikke en person som gråter liksom veldig fort, men altså da, jeg gråt altså så mye. Jeg gråt for meg selv, jeg gråt for hele verden, jeg gråt for familien min, jeg gråt for vennene mine. Og jeg kunne kjenne hvor mye kjærlighet han hadde for meg, og hvor høyt elsket jeg var. Og jeg sier til venninna mi, jeg bare, he loves us so much, he loves us so much, you have no idea how much he loves us. Jeg kunne kjenne hvor mye han elsker oss. Altså, virkelig, og det står i Bibelen, Gud er kjærlighet. Og jeg skjønner nå virkelig, altså, hva det vil si, fordi at han er virkelig kjærlighet. Altså, han er den største kjærligheten ever. Og så, det her er jo som en sånn her stor storm, ikke sant? Altså, hallo, jeg tror at jeg kommer til å døde. Men når liksom det Guds kjærlighet treffer meg, så er det akkurat som at alt bare blir helt sånn, altså, det blir helt stille.
Og det står liksom i Bibelen at altså, Jesus han setter deg fri. Han setter deg virkelig fri. Og det var jo virkelig det som skjedde med meg. Altså, jeg visste med en gang, jeg visste at, vet du hva, nå har jeg alle svarene jeg leter etter hele livet mitt. Alle svarene har jeg nå. Jeg trenger ikke lete et sekund lenger etter noe som helst. Det kjentes som jeg kunne bare ligge på det råttende, skjedige badet i skjedigste strøket i Kanada, og bare verden kunne rase sammen, og vi kunne bli bomba ned. Det hadde ikke spilt noen rolle. Jeg hadde alt jeg trengte. Alle svar hadde jeg. Og så sier jeg til venninna mi, for det her, altså, det her er bare Gud som kommuniserer til meg. Altså, ikke åpna Bibelen på det her tidspunktet. Så sier jeg til venninna mi, «Oh, I just got saved!» Og jeg visste med en gang inni meg at jeg var trygg. Jeg kom til himmelen nå. Det var helt merkelig. Og jeg visste liksom bare sånn her, jeg er trygg liksom. Og så jeg tenker jo, vet du hva, jeg må jo begynne å lese i Bibelen. Bibelen er jo virkelig Guds ord. Og Gud, han begynner å liksom, han gir meg så mye visdom under det her. Han forklarer så mye greier til meg. Fordi at jeg hadde liksom alltid hatt en sånn her greie at, ok, men du har sett at religiøse folk har gjort så mye dårlig i Guds navn. Altså, du har liksom prester innen katolismen, og de liksom voldtar barn, liksom. Og jeg bare, ok, hvis folk gjør det, da vil ikke jeg ha noe med sånt å gjøre, liksom. Fordi det er jo dårlig. Og liksom, ja, du kan se samene i Norge, og alt de har gjort der. Jeg sier ikke at det er bare dårlige ting, men man vet jo litt. Så det hadde jo liksom gjort at jeg hadde tatt litt avstand fra det. Men Gud, han forklarte i hjertet mitt. Han forklarte sånn her at, men de menneskene som virkelig hadde kjent meg for den jeg er, hadde aldri gjort de tingene. Fordi hvis de virkelig hadde visst hvem jeg var, så hadde de ikke gjort de tingene. Så det var liksom, altså det gikk bare opp et sånt lys at, altså så klart liksom. Og det var akkurat som han forklarer til meg at, i bunn og grunn, og det her er ord til dere også liksom, det her er så viktig, at vi mennesker, vi gjør alltid feil. Og det står i Bibelen, vi er alle syndere. Når jeg får lage denne videoen og deler med dere, jeg er ikke perfekt. Ikke i det hele tatt. Altså, vi mennesker, alle sammen er syndere. Alle sammen er syndere. And the wages of sin is death. Fordi at alle sammen synder, det er derfor vi må dø. Altså, det er på en måte straffen vi må betale for at vi har synda. Fordi det er ganske seriøst når vi bryter Guds lov. Men så er det jo sånn at Guds kjærlighet, altså vi kan ikke bli perfekt. Men så var det jo sånn da at Guds sønn Jesus, han var perfekt. Og han tok den straffen som vi egentlig fortjener å ta. Den tok han på korset for oss, sånn at vi kunne bli satt fri. Når vi putter vår tillit på han og den jobben han gjorde for oss. Og det står også sånn her at når du tar imot Jesus, han vil gi deg et nytt hjerte. Og jeg skjønner 100% hva det vil si, fordi at etter at dette skjedde, altså det var ikke som at tankegangen min ble helt annerledes. Ting som jeg kunne si før, altså jeg kjente det i magen hvis jeg sa noe som på en måte var dårlig da. Og det hadde ingenting med meg å gjøre. Altså det var ikke jeg selv som på en måte bevisst hadde snudd meg vekk fra de tingene, altså til en viss grad. Men det står i Bibelen at han kommer til å gi deg en ny ånd. Og det var virkelig det som skjedde med meg. Jeg fikk et nytt hjerte, jeg fikk den hellige ånd, og når den hellige ånd bor i meg, så er det den som hjelper meg å leve mer rett etter loven. Så ja, for de menneskene som kjenner meg og har sett at det har skjedd utrolig mye endringer i mitt liv, så kan jeg jo da si at det er på grunn av den hellige ånd. Det er not on me, it's on God, for å si det sånn. Fordi at jeg har tatt imot Jesus, som jeg er utrolig, utrolig glad for. Fordi at jeg har alle svarene jeg trenger. Men det her forklarte også Gud, og det her føler jeg er viktig at jeg tar med i denne videoen, at sånn som i New Age, og yoga, og healing, og sjamanisme, og alle de her greiene her, er det ekte at folk opplever de her greiene, og du kan se engler, og du kan se forskjellige ting, og du får healing ut av det. Er det sant? Ja. De tingene er sant. Astrologi og de tingene du kan lære, det er sant. For de menneskene som ikke har, på en måte, skjønner noe om den åndelige verden, jeg skjønner det kan være vanskelig å bearbeide det her, men som en quote som jeg liker veldig godt, ikke tro på det jeg sier, undersøk det jeg sier. Så du kan jo ta det jeg sier og undersøke det for deg selv, så finner du nok det du leter etter. Så de tingene, de er veldig ekte, men selv om ting er ekte, så vil ikke det naturligvis si at det er bra. Fordi
det står i Bibelen, så står det sånn her, altså jeg prøver bare å finne 2. Korinter 11:14. Og det er ikke noe å undre seg over, for Satan selv skaper seg om til lysets engel. Og det var virkelig det som var greia med meg inn i New Age, fordi at altså det kommer innpakka som en sånn her utrolig fin og kjærlig greie, og vet du hva? 5D liksom, hvis du stråler kjærlighet innenfor, altså law of attraction, ikke sant? Hvis jeg tenker på positive ting, så tiltrekker jeg meg positive ting. Og alt det kjærlighet, det kommer bare an på hvordan du ser det. Men jeg var alltid sånn her, når jeg var inne i New Age, at jeg liksom skjønte at, nei, men vet du hva? Alt kan ikke stemme, fordi at jeg ser jo at det er ondskap i verden. Altså, det går jo ikke an til å benekte det, liksom. Folk blir voldtatt, folk blir drept, folk, altså, uskyldige barn dør, liksom. Så nei, jeg falt liksom aldri for det. Altså, jeg skjønte at det var liksom ting der som ikke ga helt mening. Samtidig så husker jeg også at de her sjamanistiske bildene som venninna mi hadde i leiligheten sin, så hadde de sjamaner, det var alltid mye om slanger. Og inn i yoga så kan du lære litt sånn kundalini, og det er jo de her chakra-greiene, og at det er liksom den her energien som går oppover, og den slangen, og altså, jeg hadde jo ikke lært mye om Bibelen og sånn fra skolen og det, men en ting som satt i meg var liksom den historien, fordi at ved syndefallet så var det jo slangen som lurer Adam og Eva til å liksom ta biten av eplet og synde. Så det husker jeg alltid satt liksom i bakhodet mitt når jeg så de her bildene hun hadde i, som hun hadde fått av de sjamanene liksom, fordi jeg bare, hva er egentlig greia her liksom? Jeg har alltid prøvd liksom å reflektere rundt det. Og så, altså, med tanke på det jeg sa i sted, at ja, jeg skjønte at jeg var trygg. Og så står det i Johannes 14:6, så står det, Jesus sier til ham, jeg er veien, jeg er sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten ved meg. Og jeg skal forklare den litt nærmere, fordi at er det sånn at når vi dør, altså alle kommer til å bli dømt, ikke sant? Men uten Jesus så står du under loven. Og som jeg sa i sted, er vi mennesker perfekt? Nei. Vi kan ikke være perfekt i vår egen ability. Ikke sant? Og folk kan si sånn, ja, men jeg er ikke et dårlig menneske. Fordi jeg var veldig sånn før, bare, jeg har ikke noe dårlig intensjon for noe, jeg ønsker ikke noen mennesker noe vondt. Så jeg tenkte liksom ikke at jeg var noe dårlig. Men greia er det at Guds standard, altså, jeg dømte jo etter min egen standard, altså menneskelig standard. Ja, ok, så lenge du ikke har drept noen, så er du ikke dårlig menneske. Men Guds standard er så mye høyere enn menneskelig standard. Fordi at selv en dårlig tanke, altså hvis jeg har hatet noen i hjertet mitt, så er det akkurat det samme som at jeg har drept noen, står det om i Bibelen. Så ja, det er ingen som er perfekt, og jeg er heller ingen en av dem. Så jeg skjønte liksom at, oi, ja, jeg er jo faktisk ikke noe godt menneske i det hele tatt, liksom, når jeg skjønte at Guds standard var helt annerledes. Og du kan jo tenke deg, hvis Gud er perfekt, og perfekt kjærlighet, så klart ting må ha konsekvenser. Så du kan se for deg at du står liksom i en rettsak, og du sier liksom sånn her at, ja, til dommeren, ja, jeg vet at jeg har gjort det og det galt, men allikevel, jeg har gjort det og det bra. Så liksom, altså, jeg har drept noen, jeg har voldtatt noen, men jeg har gjort det og det bra. Og dommeren bare, ja, flott at du har gjort det, men allikevel, du må jo straffes. Altså, det er jo rettferdig. Så ja, når du står under loven, så du kan gjøre så mye arbeid du vil hele livet ditt for å prøve å liksom rense deg for dine synder. Men du klarer aldri å oppnå perfeksjon. Altså, det går ikke for mennesker. Men Gud, han elsker verden så mye. Og han elsker oss, og han har gitt oss en utvei. Og Jesus er den utveien. Fordi at med en mann syndet, altså kom syndefallet, alle sammen ble syndret, men også via en mann, så kan alle sammen bli satt fri. Og Jesus, han er den døra til den friheten. Fordi at han var syndefri. Han var spotless. Og han offret seg. Han hadde ikke trengt å dø, fordi han hadde aldri brytt loven. Men han offret seg. Altså, du kan tenke deg, før i tiden, de offret sauer. Nå, de offret Jesus. Han var det perfekte offringen. Og han bekjempet dødsrykket for oss. Sånn at når vi følger han, så følger vi, ikke sant, evig liv. Fordi at han kom tilbake til jorda. Han viste dem at, se, jeg bekjempet dødsrykket, nå kommer jeg opp. Og da fikk de den hellige ånd. Boom. Så ja, den
altså, jeg vil jo ikke lage denne videoen for lang. Det viktigste for meg var jo å fortelle på en måte det som har skjedd i mitt liv, for å på en måte forklare litt, og sånne ting. Men i bunn og grunn, hva er det jeg vil få ut av denne videoen? Det at hvis du sitter der hjemme nå, og du føler deg ensom, du føler deg deppa, du føler deg som at du ikke har svar, du lurer på hva som blir å skje i verden, vit det at Jesus er der. Og det forklarte han, altså alle bønner som jeg hadde bedt helt fra jeg var liten, han forklarte til meg at han hadde vært der hele tiden, selv om ikke jeg visste det. Altså han er der, han forlater oss aldri. Så, og det står i Bibelen at hvis du søker av hele ditt hjerte, så skal du få svar. Og det var det jeg gjorde. Jeg hadde ikke åpnet en Bibel når jeg fant Jesus. Og praise God at jeg fant han. Altså jeg er så virkelig takknemlig for det. Og jeg vet at for mange som ikke på en måte forstår den åndelige verden helt, så høres det her helt fjernt ut. Jeg var på den siden selv. Jeg skjønner godt hva mange av dere kanskje tenker nå. Men ja, det jeg forteller nå, det er ikke løgn. Altså, sverger til Gud. At jeg, ingenting av det jeg sier til, har jeg funnet på. Det er ikke løgn i det hele tatt. Så ta det jeg sier, og undersøk det. Be en bønn til Gud. Be han om å vise seg for deg. Hvis det er det. Men du må være genuin, som sagt. Altså, det må virkelig komme fra hjertet, hvis det skal telles. Så ja, Jesus han er ekte, og Jesus elsker deg. Han elsker meg, han elsker deg, han elsker virkelig alle. Og han ønsker ikke at noen skal gå til fortapelse. Og sånn som det var ved Noah, ikke sant? Noah advarte jo menneskene, og det kommer noen sånne greier, og dere må forte dere og bli med i båten. Og de gjør jo narre han da. Og derfor føler jeg at jeg må lage denne videoen her, fordi at vi nærmer oss, for dem som ikke er kjent med ting i Bibelen, så hvis du begynner å lese i Revelation, jeg leser Bibelen på engelsk, åpenbaringen heter det på norsk, så kan du lese om at Jesus han skal komme tilbake. Og altså, for det første, vi vet jo aldri når vi dør, så du må jo ha Jesus før du dør da, hvis jeg skal si at det er det som jeg har fått erfare. Men Jesus kommer også tilbake, og vi trenger å ha han som vår frelser hvis vi skal være on the safe side. Så ja, hvordan kjærlig nabo hadde vel jeg vært hvis jeg satt på denne informasjonen og ikke delte med dere? Så igjen, jeg kommer ikke fra en dømmende plass, og jeg ønsker virkelig ingen mennesker noe vondt. Jeg ønsker alle det beste. Og hvis dere har spørsmål, send meg en melding, ring meg. Altså, jeg er mer enn gjerne villig til å forklare og være et øre som kan lytte hvis det er noen som trenger å slå av en prat, få litt svar. Så ja, håper denne videoen ikke ble for lang, og at dere skjønte i hvert fall det jeg ville få fram. Jeg er ikke et perfekt menneske, så denne videoen her er heller ikke perfekt, men jeg prøvde i hvert fall mitt beste, og jeg håper at det når fram til så mange som mulig. Så ja, takk for meg, og ha en velsignet dag!